Siden vi er et nytt 10-år, så tenkte jeg at jeg skulle benytte anledningen til å spole tilbake tida og se tilbake på alt som har kommet ut av spill det forrige 10-året. Herregud, tenk at vi er 2020. Endelig kan vi begynne å si 20-tallet! Skal vi smugle sprit og skyte mafia? I stedet for at jeg lager en topp 10-liste over de beste spillene som kom ut dette 10-året, så tenker jeg bare å gå gjennom hvert enkelt år, en liten trip down memory lane, og oppsummere hvert år, og prøve å komme frem til mine favoritter for hvert år. Det er jo naturligvis en god del spill som jeg ikke har spilt, som jeg ikke kommer til å nevne. Det er sikkert en god del spill jeg kommer til å glemme å nevne. Så hvis det noen spill du mener jeg burde spille, eller om du har noen anbefalinger, eller om jeg har glemt ditt favorittspill, så skriv det ned i kommentarfeltet! You're gonna see some serious shit. La oss spole tilbake til 2010. Jeg gikk i 3. klasse på videregående og var russ. Jeg hadde en deltidsjobb på game, og jeg hadde allerede en brennende lidenskap for videospill. Legend of Zelda, Link to the Past, det er faktisk det beste Zelda-spillet som noensinne. Bare finn en god vinkel. Dritt, jeg klarer ikke å konsentrere meg. Film TV-en i stedet for, ikke filmer, ikke filmer. Det var du som er gøy å se på. Da jeg jobbet på games, og naturlig nok fikk jeg spilt mye mer spill enn det jeg gjorde tidligere, og fikk testet mye flere spill. Jeg kjøpte også mye mer spill, så noen spill som jeg har skrevet ned på lista her forbinder jeg veldig med den jobben, spesielt Just Cause. Det var et sånt spill som jeg lånte veldig ofte og syntes var veldig gøy, og jeg kjøpte det på et punkt. Av en eller annen grunn så solgte jeg det. Altså, det var liksom, dette her var før jeg hadde bestemt meg for at jeg liksom skulle bygge opp en samling og sånn. Jeg vet ikke helt om jeg synes da heller at Just Cause var så veldig bra, men det var et sånn type spill som var veldig sånn comfort food. Det var gøy å bare løpe rundt og kødde og spille av og til. Men til slutt så endte jeg opp med å kjøpe det tilbake igjen. Bioshock 2, det var jo en snakkes på jobb, og Heavy Rain, det var, jeg husker veldig godt, det var folk som kom bort og så på plakatene og så på trailerne. Vi hadde jo sånne skjermer som viste trailer og sånn. Folk så på disse ansiktsmodellene at det var flere som sa sånn, å herregud, for en sykt bra grafikk, det er liksom første gang man ser liv i øynene på noen i et videospill. Jeg vet ikke helt om vi er på det punktet enda en gang, så det var jo en veldig rar ting å si egentlig. Men Heavy Rain hadde veldig imponerende grafikk for den tiden, så jeg skjønner jo godt at folk reagerte på det. Om spillet var bra, det kan vel diskuteres. Jeg er ikke så veldig fan av de spillene i det hele tatt. Assassin's Creed var veldig fan av den serien, og spesielt på den tiden her, altså hele denne Ezio-trilogien var jeg sinnssykt fan av. Så Brotherhood var et spill som jeg gleder meg veldig til. Det begynner å bli en god del år siden sist jeg spilte det, så jeg vet ikke om det holder seg så bra, men et spill som jeg vet holder seg bra, som jeg har nylig spilt, er Donkey Kong Country Returns, og dette her er jo absolutt en av de beste spillene som kommer ut der over her, sammen med et par andre sidescrollere, Limbo og Super Meat Boy, som har tatt sidescroller-sjangeren videre til et nytt nivå. Mafia 2 var jo et spill som jeg likte veldig godt da, som jeg ser tilbake på nå og tenker, var det egentlig så bra? Det var en veldig kul story, som jeg husker i hvert fall, og jeg husker jeg irriterte meg noe sinnssykt over hvor realistisk det skulle være, og at hvis du kjørte litt for fort og du krasjet, så daua du bare av ingenting, føltes det som. Dette her var første gang jeg tenkte at må virkelig alle spill være open world, fordi Mafia 2 har en veldig kul story, men en veldig tom åpen verden. Det tar veldig lang tid å komme seg fra mission til mission, og det er ikke så mye som skjer på kartet. Jeg tror Mafia 2 like greit kunne vært bare et lineært spill. Altså, det er jo veldig lineært spill, bare satt i en åpen verden, fordi at på den tiden, og for så vidt nå, så skal alle spill være open world, men det virker som at vi har skjønt litt mer av hva som kreves av en open world. På denne tiden her, så var det bare sånn, ja, ok, alt skal være open world uansett. Men et spill som virkelig klarte å lage en bra åpen verden, etter min mening, var Red Dead Redemption. Det spillet her var faktisk første gang jeg var skikkelig hektet på en online-modus. Jeg har egentlig aldri vært noen sånn særlig fan av å spille multiplayer online. Men på Red Dead Redemption så spilte jeg masse online, bare sammen med random folk. Men det er jo hele det spillet der, fy søren, for et dritbra spill. For det første så synes jeg de nailer western-sjangeren, men i tillegg, Rockstar er jo jævlig god på å fortelle historier. Og ikke minst å bygge en troverdig verden, og Red Dead Redemption var det detaljnivået som var i det spillet der, og fremdeles er i det spillet. Altså, jeg gikk jo tilbake og spilte det rett før Red Dead Redemption 2 kom ut. Til og med i dag så er det spillet dritbra, og jeg blir fremdeles imponert over det spillet.
Altså, det er jo ikke noe hemmelighet at jeg er veldig Nintendo-fan, og Mario Galaxy må jo være en av de beste Mario-spillene som er lagd noen gang. Og Mario Galaxy 2 er jeg jo veldig fan av. Det er likevel ikke en av de Mario-spillene som jeg liker best, men det er definitivt en av de bedre Mario-titlene. Hvis jeg måtte velge mellom Mario Galaxy og Red Dead Redemption, hvis jeg måtte slette det ene og aldri få spilt det, så jeg tror jeg hadde valgt å beholde Red Dead Redemption. Så i 2010 så vil jeg si at årets spill da, for min del, var Red Dead Redemption. Høsten 2010 så begynte jeg jo på Trøndertun Folkehøyskole i Melhus, og der startet band, og de flyttet jeg sammen med til Trondheim i 2011. Og i det kollektivet der spilte vi veldig mye forskjellige spill. Jeg har veldig gode minner fra Skyward Sword. Da det kom ut så faktisk tenkte jeg at det var et av de beste Zelda-spillene som var lagd. Altså i hvert fall templene. Det var jo veldig mye virvar, og man hadde jo på en måte blitt vant til at alle Zelda-spill har en veldig treg start. Så jeg var på en måte, jeg reagerte ikke så mye på egentlig hvor tregt det spillet. Mye gjenbruk av boss og sånn reagerte jeg på og syntes var ganske kjipt. Men templene synes jeg fremdeles er noen av de beste i hele serien. Jeg valgte jo faktisk vekk et par spill for Skyward Sword, blant annet Skyrim. Kanskje artstylen eller noe som ikke appellerer så veldig til meg, og så er jeg ikke sånn superfan av rollespill. Så det var vel derfor jeg ikke endte opp med å spille Skyrim før mange år senere. I 2011 så kom jo Portal 2 ut, og Uncharted 3. Av de to spillene der, så det er vanskelig å si hva jeg liker, hvilke spill jeg liker best, for jeg er jo veldig glad i en-player-puzzle-spill, og så er jeg jo veldig glad i eventyrspill, sånn som Uncharted. Jeg er veldig glad i hele Uncharted-serien, og Uncharted 3 var jo dritbra, synes jeg. Veldig mye sånn kule, minneverdige øyeblikk fra det spillet der. I hvert fall i forhold til nå, så føler jeg at jeg hadde evig tid til å gjøre hva jeg ville for nå, så da, det ga meg jo mer tid til å spille open-world-spill, så sånn som i dag, så tror jeg nesten jeg hadde satt enda mer pris på sånn som Portal 2 og Uncharted 3, lineære spill som blir ferdig en gang. Så spilte jeg veldig mye Infamous 2. Open World er superheltspill, eller eventuelt anti-heltspill, spørs hvordan du spiller det, og det var jo en ganske sånn teit måte å velge om du skulle være god eller ond. Det var en sånn åpenbar valg, sånn, åh, dette er det onde valget, og dette er det gode valget. Som for så vidt er jo gøy det, men det var sette liksom ikke spilleren i et sånn veldig moralsk dilemma noen gang. Men gameplay på Infamous 2 var veldig kult. Det var veldig gøy å navigere seg rundt, og jeg digger jo spill som har veldig gøy navigasjon i en åpen verden som støtter opp mot gameplayet. Saints Row 3, dette her var jo det første Saints Row-spillet der de begynte å skille seg fra GTA-serien og bare gå helt bananas med crazy våpen og en mye mer overdreven verden enn det som de hadde tidligere i serien. Så Saints Row 3 spilte jeg jo masse. Jeg ser jo på lista at Dark Souls står her, og det var et spill som jeg ikke spilte da det kom ut. Jeg kan jo ikke fornekte hvor viktig det spillet her har vært for egentlig resten av industrien, og Dark Souls burde jo nesten komme på toppliste her, men det er ikke et spill som jeg synes er så veldig gøy. Altså, jeg klarer ikke å komme ordentlig inn i det. Jeg har prøvd å spille mange, mange ganger, men jeg bare, nei, det er ikke for meg. Så utifra det jeg har sagt nå, så lener jeg meg mer mot Portal 2 og Uncharted. Portal 2 har jo dritbra story, sinnssykt bra puzzles, og egentlig bare alt jeg digger med videospill. Og i tillegg så er det multiplayer også, når jeg tenker meg om, så det altså, multiplayer er ikke noe viktig for meg, men multiplayeren på Portal er dritgøy. Så det er vanskelig det her. Jeg tror jeg sier Portal 2. Portal 2 setter jeg øverst på 2011. La oss gå videre til 2012. I 2012 så var det jo et par... Det er ikke sånn veldig mye som skiller seg ut her, som for min del. Walking Dead sesong 1, det er i hvert fall et spill som vekker veldig mange følelser i meg, og det var kanskje en av de første spillene som ordentlig fikk meg til å bli sånn skikkelig lei meg. Jeg hadde ikke spilt noe særlig av Telltale-spillene før dette her, så hele den Telltale-sjangeren var veldig ny for meg. Jeg vil jo si at dette her kanskje er et av de beste Telltale-spillene. Dritbra dialog og generelt veldig bra og hjertefølt historie. Men det var jo en del hjernedøde skytespill som har kommet ut det året, som i alle andre år. Og jeg tenker jo da spesielt på Far Cry 3. Det spilte jeg masse. Selv om jeg satt Portal 2 som min favoritt i 2011, så vil jeg likevel si at det er ikke... Liksom, hvis jeg kunne velge mellom tredjepersonsspill og førstepersonsspill, så er det definitivt godt for tredjepersonsspill. Jeg liker tredjepersonsspill mye bedre, ofte fordi at jeg føler jeg har ikke helt kontroll over
førstepersons karakterer. Jeg skjønner ikke helt hvordan de oppfører seg og beveger seg. Det er vanskelig å forklare det her, men det er ikke alltid at man føler helt at karakteren eksisterer, at han er vekt, og det føles ofte som man bare styrer et kamera. Men i Far Cry 3 så føles det virkelig som at du er den karakteren, fordi at de har veldig mye animasjoner som forsterker den følelsen med liksom at du ser henne som når du skal klatre opp på ting, og alle bevegelsene du gjør føles veldig naturlig. Det føles som at du styrer en person. I Portal så er det kanskje litt mer sånn flytende når du går fremover. Far Cry 3 synes jeg var et veldig bra førstepersons shooter-spill. Det er ikke en sjanger som jeg er noe glad i, men i lang tid så liker jeg veldig godt Far Cry. For å hoppe over til tredjepersonsspill, Max Payne 3 kom jo ut det året her, og synes det er veldig gøy og kult å hoppe i bullet time og skyte folk i slow motion. Men det finnes nok skytespill der ute, så derfor så var det et veldig frist pust med Journey. Herregud, jeg elsker Journey. Jeg bare elsker hele atmosfæren i det spillet, og det med at man faktisk spiller online med folket, uten å egentlig vite om det. Dette var kanskje en svær spoiler, men det er jo et ganske gammelt spill. Journey er et sånn type spill der jeg tenker at hvis du aldri har spilt videospill før noen gang, og aldri har rørt en kontroll før, så tror jeg Journey er kanskje en av de beste spillene å starte på, for det er veldig simpelt og veldig pent, og det er veldig kort i tillegg. Jeg tror ikke man mister like lett tålmodigheten når man spiller det. Det spillet her bare beviser at liksom et videospill gjør så mye mer enn det andre medier gjør. Sammensetning av musikk og interaktivitet og det visuelle bare smelter sammen til å bli et fuckings kunstverk. Så Journey er uten tvil mitt favorittspill fra 2012. 2013 må vi jo nesten få lov til å kalle en AAA-bonanza! Det året her begynte jeg å jobbe på platekompaniet. Jeg var student og hadde generelt ganske dårlig råd, men siden jeg begynte å jobbe der, og jeg hadde spill rundt meg hele tiden, så resulterte jo det i at jeg kjøpte ganske mye flere spill, og fikk spilt ganske mye flere spill. Black Flag, det her er et av de få spillene som er 100% av. Altså, Black Flag, et sånn type spill som jeg bare elsker. Jeg digger sjekkliste-greier, og bare følelsen av å liksom fylle ut den sjekklista. Selv om det kan nesten høres ut som et argument for det som gjør et spill dårlig. Men det er et eller annet tilfredsstillende som er å fylle ut sånne sjekkliste. Og når du kombinerer det med pirat-gameplayet, altså dritkult combat-system på sjøen. Jeg elsker den pirat-settinga, men det gameplayet synes jeg er sykt tilfredsstillende. Så det er bare gøy å navigere i byene, og det er gøy å seile på sjøen. Så Assassin's Creed 4 Black Flag liker jeg veldig godt. Bioshock Infinite var jo en snakkes. Det var jo et veldig kult førsteperson shooterspill med en veldig unik visuell stil, og gameplay var jo for så vidt, det var veldig mye nye kule ting du kunne gjøre der, og hun der Elizabeth, eller Lizzie? No, it's me. Elizabeth. Den hjelperen i spillet hadde jo en veldig mye større rolle enn det andre sånne type karakterer har hatt i spill tidligere. Det er et spill med veldig mye atmosfære. Det var veldig kult å bare kunne gå rundt og se på andre ting som ikke var relatert til det du egentlig skulle gjøre, men å bare liksom kanskje ta en omvei og observere random ting som skjedde, som gjorde at hele verden føltes mye mer levende, selv om det var et veldig rett frem spill. Det er jo et lineært spill. Likevel så kunne du liksom ta noen avstikkere som gjorde at hele verden virket mye mer troverdig. Og slutten på spillet var noe som folk synes var veldig kult, og jeg har hatt en god del samtaler med kompiser om denne her slutten, og jeg var egentlig ikke noen sånn veldig fan av den slutten, egentlig. Den twisten kom for meg litt sånn ut av det blå. Det føltes ikke som de hadde hintet til det i det hele tatt, men de hadde jo sikkert det. Kanskje det var bare meg som ikke følte helt ordentlig med. En twist skal jo selvfølgelig overraske, men jeg føler jo at det burde gi noe ekstra til helheten. Se for eksempel på Shutter Island, så når twisten kommer, så forstår man mer helheten på hele historien. Hvis man ser hele filmen på nytt igjen, eller leser hele boka på nytt igjen, eller altså spiller hele spill igjen, så synes jeg at man burde se hint til denne twisten underveis. Jeg fikk liksom ikke noe aha-opplevelse når jeg var ferdig med Bioshock Infinite. Det var mer sånn, hæ? Åh, det var det som var greia. Det så jeg ikke komme, for jeg har jo ikke hintet til det i det hele tatt. Det funker kanskje til en viss grad, men jeg føler ikke at det gir noe mer til helheten. Tomb Raider
Raider var vel også et litt sånn samme type spill med takk på at det var et veldig lineært spill, men samtidig veldig åpent, at du kunne ta noen avstikkere og så på en måte utforske litt mer. Og Last of Us følte jeg tok denne her type spill bare enda noen hakk opp. Fy søren, for et nivå på manuset for det første. Herregud, så bra skreven. Og introen er jo bare helt hjerteskjærens, og som de etablerer hele universet på denne her brutale måten. Og det er skikkelig grine øyeblikk, det her. Jeg spilte jo denne her introen sammen med min søster, og du kan jo se at vi begge blir veldig berørt. Selv om jeg har jo sett dette her fra før, og hun hadde jo aldri sett det før, og på en måte, jeg tror hun innså det at hvis du gir det rett budsjett og et bra team, så kan historiefortelling i videospill være bedre nesten enn det i filmmedier, for eksempel. Det tenker jeg i hvert fall er. Og jeg har veldig lyst til å sette dette her øverst, men jeg tror jeg må sette GTA 5 øverst. Som sagt, jeg jobbet på Platekompaniet det året her, og jeg jobbet på nattreleasen. Altså, dette her var jo et fenomen. Da vi åpnet dørene klokka 12 på natta, altså, vi hadde jo forventet at det skulle være ganske mye trøkk, men så mye trøkk som det var helt vilt. Altså, dette her var på Platekompaniet i Trondheim, og da gikk det en kø fra Game, og så bort til Platekompaniet, og så bort til GameStore. Og vi sto, jeg tror, til klokka 4 på natta. Da GTA 5 kom ut, så sa Rockstar ganske tydelig fra om at vi har en 10-årsplan på dette spillet, og for meg hørtes det helt absurd og urealistisk ut. Hvordan kan du virkelig ha en 10-årsplan på et spill i det hele tatt? Altså, konsolene var jo ikke så lenge engang, nå kommer det snart en ny generasjon med konsoler allerede. Men fremdeles så er det spillet like relevant som det var da det kom ut. De har jo konstant oppdatert det, og altså, det har jo blitt en pengemaskin for dem. Snart har det faktisk gått 10 år, så jeg spent på å se om de lager noe nytt GTA-spill snart. Jeg spilte dritten ut av GTA 5. Ikke bare fordi at jeg synes at Rockstar sitt gameplay er veldig bra, men også fordi at jeg digger å bare gå rundt overalt og utforske hver eneste krik og krok. GTA 5, min favoritt fra 2013. 2014, det var et år fullt av skuffelse, vil jeg si. Jeg synes ikke det var så veldig mye bra som kom ut fra 2014, men det som var bra var dritbra. Jeg var ekstremt skuffet over både Destiny og Titanfall, som liksom skulle kickstarte den nye generasjonen med spillkonsoler. Disse spillene er ikke noe som er min sjanger heller, så du kan jo ha noe med det å gjøre, men det var en ekstrem hype rundt disse her, og den nye generasjonen med spillkonsoler. Assassin's Creed Unity var jo bare et shitshow uten like på dette punktet her, så hadde jeg gitt opp Assassin's Creed-serien, så dette her er vel kanskje det siste Assassin's Creed-spillet jeg kommer til å nevne nå. Men jeg spilte veldig mye Wii U, og Wii U var jo en veldig undervurdert konsol, det var veldig få som hadde den, mye på grunn av navnet, vil jeg tro. Men det året her så kom de beste spillene ut på Wii U, synes jeg. Synd for de som ikke har Wii U, nå er det jo veldig mange av de spillene her som er på Switch, så det har ikke så mye betydning. Super Smash på Wii U var jo veldig bra, ikke like bra som det nye Super Smash, men jeg likte det veldig godt. Det var kanskje ikke så kjapt som det burde være, men uansett, det tok serien i riktig retning, mener jeg, fra Brawl. Tropical Freeze har jeg anmeldt for Dagbladet, og jeg bare elsker det spillet. Jeg har lyst til å sette det på topp, men i 2014 så var Mario Kart 8 desidert det beste spillet. Det er uten tvil et av de beste spillene som noensinne er laget, mener jeg. Altså, i hvert fall det beste Mario Kart-spillet, men jeg tror, altså, hvis jeg skulle lage den sånn topp 10 beste spill ever, så tror jeg Mario Kart 8 lett hadde kommet på den lista der, fordi at fysøren, det er dritbra. Det er så perfekt balansert med hvordan itemsene funker, og karakterene er varierte, og alle banene er så bra, de er gøye, og har masse snarveier, og alternative ruter. Det er selvfølgelig kjipt at det ikke er noen battle mode, eller noen andre alternative gameplay-moduser, men når alt annet er så perfekt, så gjør det egentlig ikke noe for min del, altså. Grafikken er helt nydelig, det er gøy å spille online, og det er, åh, Mario Kart 8! Det spillet her fikk alt annet i 2014 til å se ut som dritt. Hello. I 2015 så hadde den nye generasjonen med spillkonsoler begynt å ta litt mer form, og Metal Gear kom jo ut her, og måten de oppmuntrer til kreative løsninger synes jeg er helt fantastisk. Jeg er jo ikke investert i den Metal Gear-serien i det hele tatt, og jeg skjønte jo ingenting av storyen, og det føles til tide som en feberdrøm. Så jeg ble ikke sånn super investert i det spillet heller, altså jeg spilte det jo i en god del timer, men jeg spilte det aldri ferdig, og jeg har hørt at slutten er ganske crappy, siden de ikke fikk mulighet til å
gjøre det ferdig. Men apropos kreative løsninger, Super Mario Maker kom jo ut det året her, og dette her har jo vært med å på en måte få boostet min kanal, vil jeg si. Jeg har et veldig elsk-hat forhold til det spillet her. Til tide så kan det være et av de beste spillene som noensinne er lagd, og andre ganger så er det største drittspillet noensinne, og jeg har lyst til å bare knekke CD-plata i to. Alt avhenger jo av hva slags level du får, og noen ganger så kan man finne gull, og de fleste ganger så er det bare dritt, men det gjør jo at når man først finner gull, så føles det ekstra spesielt. På grunn av Zelda så er jo eventyrspill en sjanger som jeg setter veldig høyt, og jeg liker veldig godt open world spill og sverd og monstre og... Så Witcher 3 er derfor min favoritt fra 2015. Jeg bare elsker det universet der, og faktisk så spilte jeg det i 10 timer først, og tenkte sånn, dette her, jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg liker ikke det spillet her. Altså, jeg hater når folk sier, åh, du må bare se de 10 første sesongene, så blir serien bra. Men dette her er faktisk et sånn type spill, der man bare må spille lenge nok. Det tok veldig lang tid for meg før jeg liksom bare sa sånn, dette her, nå liker jeg det plutselig. Men så begynte jeg på nytt igjen, fordi at jeg hadde spilt det i cirka 10 timer, har tatt en lang pause fra det, fordi at jeg bare skjønte ikke helt greia. Spilte de 10 timer til, og så bare, ok, nå, dette her er faktisk et sånt spill som jeg ikke klarer å slutte å tenke på en gang. Det var sånn, når jeg ikke spilte det, så begynte jeg å bare liksom planlegge, ok, hvor skal jeg gå senere? Det er et spill som setter utforsking i hovedfokus. Gameplay er dritbra. For Witcher 3, det er dritbra. Wow! Og så kom 2016. 2016 var i hvert fall for meg ikke et veldig bra år. Jeg var ferdig med å studere, jeg jobbet en del freelance, men for å få en annen til å møtes, så jobbet jeg på Teknikkmagasinet, og fikk ikke sove på nettene, eller våken på nettene, og bare tenkte på døden. I en god blanding av frustrasjon og dødsangst, så tenkte jeg at nå må jeg gjøre noe drastisk. Jeg starter en YouTube-kanal. Det viste seg å være en god idé, fordi at jeg har jo ført det helt sykt mye bra, og det er virkelig en hobby jeg elsker, og jeg startet opp denne kanalen fordi at jeg ville spille hovedsakelig retrospill. Jeg var veldig inspirert av Cinemassacre og Angry Video Game Nerd. Gameboy! Bam, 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 bam! Sånn, spesielt i 2016 så var det så sykt mye drittspill som kom ut, og det var skuffelse etter skuffelse, og jeg egentlig lente meg mye mer mot retrospill og gamle spill, så derfor så startet jeg opp den kanalen her. Jeg lagde jo en video som der fikk lufta min frustrasjon mot skuffelsene som kom ut det året her. Blant annet Division, No Man's Sky, Quantum Break, ja, du kan jo se den videoen hvis du er interessert. Heller du glasur og kakepynt over en bæsj, så vil han kanskje til slutt se ut som en kake. Men det vil fremdeles smake som en bæsj. Men det var ikke bare dritt heller som kom ut det året her. Uncharted 4 likte jeg veldig godt. Og så Inside. Herregud, for et fantastisk spill. Og altså, dette her igjen beviser at et spill trenger ikke å være 50 eller 100 timer langt for at det skal være bra. I likhet med Journey så er det jo såpass simpelt at det fint kan plukkes opp av helt nye, uerfarne folk, og kan jo gi et veldig positivt bilde av videospillmediet. Mange sammenligner jo videospillmediet med for eksempel serie- og filmmediet, men Inside klarer å fortelle en historie på en helt annen måte enn det noen av de mediene klarer å gjøre. Hele det spillet her er jo såpass abstrakt at du kan jo fint tolke det hvordan du selv vil, men jeg synes det gjør det enda bedre egentlig. Animasjonene og leveldesignet og alt her er top notch. Årets beste spill 2016, uten tvil Inside. Grunnen til at jeg lager denne lista her på denne måten her, er jo fordi at jeg vil ikke at noen år skal være for overrepresentert. Og 2017, det er uten tvil, for min del, det beste spillåret i det 10-året her. Og det er på grunn av, helt enkelt og greit, to spill, Super Mario Odyssey og Zelda Breath of the Wild. Og de er uten tvil mine favorittspill noensinne. Begge to er klare, altså det blir som å velge mellom barna sine. Begge spillene er dritbra på hver sin måte. De er såpass forskjellige at det er umulig å velge en over den andre. For hver gang jeg sitter og spiller Breath of the Wild, så tenker jeg, åh, det her er det beste spillet ever. Så spiller Mario Odyssey, og så tenker jeg akkurat det samme. Jeg klarer virkelig ikke å bestemme hvem av de jeg liker best. Noen da, så sier jeg Mario, og den andre gangen sier jeg Zelda. De har alt som jeg
elsker med videospill. Det oppmuntrer til utforsking, det har dritbra navigering, og det føles bare dritbra og gjør alt mulig. Leveldesignet er bra, og altså, man kan jo på en måte argumentere for at Breath of the Wild har en ganske, altså, ganske mye åpne slett, at man går mye, at, man ikke, at det er flere områder man ikke gjør så mye. Men man ser alltid ting, og man planlegger i hodet sitt. Når man ser noe nytt nå, så er det sånn, åh, herregud, jeg må gå på dit, og jeg kommer ikke over hvor sykt bra begge disse to spillene her, og ikke bare Zelda og Mario kom ut, og selvfølgelig en ny konsol, Switch-konsolen. Men du har Horizon Zero Dawn, du har Cuphead, Hellblade, Night in the Woods og Hollow Knight. Hollow Knight har jeg faktisk just begynt å spille. Altså, det er jo en skam at jeg ikke har spilt det før nå, for Hollow Knight er så sinnssykt bra! Uten tvil, et av de beste Metroidvaniaene som jeg har spilt på lang tid. Men nå har jeg heller ikke rundet det enda, jeg har just begynt å spille, tatt et par bosser og sånn, men åh, herregud, jeg elsker gameplay-loopen på Hollow Knight. Den der aha-opplevelsen man får når man får en ny power-up og bare, åh, nå kan jeg gå dit! Men det er jo Cuphead, den mestringsfølelsen man får av runde Cuphead. Det er ingen andre spill som kan måle seg med Cuphead når det kommer til artstyle. Det er så unikt og pent og så gjennomført! Hvis jeg skal si årets beste spill, jeg klarer ikke å bestemme meg! Akkurat nå, i dag, akkurat i dag så vil jeg si Zelda. Zelda Breath of the Wild er det beste spillet fra 2017. Men spør meg i morgen, så kommer jeg sikkert til å si Super Mario. Ah! 2018 var jo en ekstremt bra fortsettelse fra 2017. Nå begynner det å bli bra her. For hele det året der var helt fantastisk, og jeg lagde jo en topp 10-liste over alle de spillene jeg likte best fra 2018. Så hvis du er interessert i å vite hva jeg synes om spillene da, så se på den videoen der. Altså, meningene mine har vel egentlig ikke forandret seg noe særlig siden da. Jeg setter fremdeles Red Dead Redemption på topp. Siden den gang så har jeg faktisk fullført God of War. Jeg står fremdeles for den plasseringen på lista jeg satte på. Jeg synes God of War var bra. Det fikk jo masse priser og ble Game of the Year overalt, og alle elsket det. Jeg likte det. Ikke i nærheten av Red Dead Redemption i det hele tatt. Messenger setter jeg mye høyere enn God of War. 2018 var uansett et helt fantastisk spillår. Red Dead Redemption 2, uten tvil, det beste spillet fra da. Vi hopper videre til 2019! I'm a bad guy. 2019, det var tidsklemmas år. Jeg har hatt så mye å gjøre i 2019 at jeg har ikke spilt så mye videospill som jeg skulle ønske at jeg gjorde. Jeg har blitt tilsendt veldig mye spill fra Nintendo som jeg skal anmelde. Jeg har lovt at jeg skal anmelde, jeg skal gjøre det. Men jeg trenger bare tid, fordi at nå jobber jeg jo i Flipklipp, og bandet spillet turnerer jo mer enn noen gang, og vi skal snart gi ut spillet som jeg jobber på i 3 år snart. Helheim Hassel, sjekk ut traileren. Vi har just gitt ut trailer, og det er sykt nervepirrende som tenker på at det spillet snart skal komme ut. Men uansett, jeg har hatt jæklig mye å gjøre i det siste, og 2019 var da det bare, alt bare toppet seg. Så jeg har ikke fått spilt så mye spill i 2019. Det er jo veldig mye spill som jeg ikke har spilt enda, sånn som Devil May Cry 5 har jeg på lista mi. Veldig giret på å få spilt det. Death Stranding, jeg har jo med og Matti snakket mye om på podcasten Spillemenn, og jeg var jo veldig interessert i å få spilt det. Jeg har enda ikke fått spilt det. Control overrasker meg at jeg fikk så god tilbakemelding med tanke på hvor revva Quantum Break var. Men Remedy har jo åpenbart fått litt mer kreativ frihet nå som de ikke har Microsoft på nakken. Veldig interessert i å få spilt det. Link's Awakening har jeg spilt masse, men det er jo en remake, så det kan jeg ikke telle med. Og så har du jo selvfølgelig Luigi's Mansion 3 og Mario Maker 2. To dritbra spill! Mario Maker 2 har jeg spilt masse, og Luigi's Mansion synes jeg var helt fantastisk. Herregud, jeg har aldri sett så pene animasjoner i hele mitt liv i et videospill. Det oppmuntrer jo til utforsking som jeg elsker på et mikroskopisk nivå i forhold til Zelda, men likevel. Jeg elsker bare liksom gå rundt i hvert rom og utforske og prøve ut alle itemsene og power-upsene jeg har på hver eneste krik og krok for å sjekke om jeg finner noen hemmeligheter. Jeg kan jo heller ikke glemme å nevne Untitled Goose Game. Gud, for et morsomt spill! Det er et så genialt og simpelt konsept som de bare har nailet, og meg og Victor spilte jo gjennom hele spillet på Flipklipp, og det var dritgøy. Untitled Goose Game vil jeg sette veldig høyt blant de spillene som jeg spilte i fjor, blant de få spillene jeg spilte i fjor. Men Tetris 99, altså, er det en remake? Det er jo ikke akkurat et nytt spill, det er jo ikke akkurat et nytt konsept, men det er jo Tetris med Battle Royale-modus, og det er nytt. Jeg setter Tetris 99 øverst på liste her. Jeg har spilt
så sykt mye Tetris 99, og jeg elsker det. Det er et perfekt spill å slappe av med, spesielt nå som jeg har så hektisk hverdag, så er det bare enda bedre. Det er ordentlig videospill comfort food. Det er lite som kan måle seg med Tetris og simplisiteten med det. Altså, den avhengighetsskapens gameplay-loopen blir aldri gammel, og når du legger på denne her Battle Royale-modusen i tillegg, så det er helt ekstremt hvor gøy det er. Så årets beste spill fra 2019 er Tetris 99! Tusen takk for at du har kommet deg helt hit. At du orker å høre på mitt piss setter jeg veldig stor pris på. Jeg vet at det er veldig mange spill jeg har glemt å nevne, så gjerne skriv ned i kommentarfeltet hvis det er noen spill som jeg absolutt burde ha nevnt her. Jeg har veldig lyst til å vite hva du syns om dette spill-10-året som har vært. Så gjerne skriv hvis du har tid og lyst. Så skriv ned din liste ned i kommentarfeltet. Tusen takk for at du så på og trykker på like og abonnere og alt det der. Ha det!